Dette er en video som er tatt fra politihelikopteret på Gol i fjor sommer. Motorsykkelføreren er ifølge TV 2 en 21 år gammel mann. Han kjører på en uregistrert motorsykkel uten førerkort. Ifølge TV 2 skyldes en av tre dødsulykker på MC ekstremkjøring. Dette er ett av skrekkeksemplene. Her ser vi han foreta en rekke farlige forbikjøringer. Farten er svært høy. Han utsetter både seg selv og andre for stor fare ved å kjøre forbi på denne måten. Her ser han seg tilbake og setter opp farten ytterligere for å riste av seg blålysene. Men så holder det på å gå riktig galt. Mannen kommer over i motgående kjørefelt og har ingen sikt rundt kurven. Så møter han en lastebil. Han mister kontroll over kjøretøyet og fyker inn i autovernet. Men ikke engang det kan stoppe 21-åringen, som desperat forsøker å unngå politiet. Han rømmer ut i elva, men gir etter hvert opp og overgir seg. Da han blir ført bort av politiet, kommer også lastebilsjåføren bort til råkjøreren. Sjåføren, som var farlig nær å bli gjort til drapsmann som følge av ungguttens hasardiøse kjøring. I fjor høst ble 21-åringen dømt til 8 måneders fengsel for grisekjøringen og for en rekke andre kriminelle forhold.